da folkens, mitt navn Tommy Boy, og velkommen til Pokémon Fire Red. Ja, jeg måtte ha det her på kanalen min, altså jeg måtte bare, for det her er noe, det her er mitt. Det er et spill som jeg spilte utrolig mye når jeg var liten. Og ja, det var bare så utrolig rått når jeg kom ut, jeg satt og spilte med vennene mine, og jeg fant ut at det her måtte jeg bare ha på kanalen min. Så ja, nå kommer introen nå, ja, så flott. Jeg tror jeg skal skippe over den, altså. Men jeg er i hvert fall, jeg må ha det her på kanalen min. Jeg vet ikke hvor lang episode kommer til å bli, men det får vi se. Fordi at det kan ikke kan altså alt for lang tid, men det går ganske kjapt å laste opp de videoene her med sånn at når jeg spiller spill på Gameboyen, så går det ganske greit å laste det opp. Det tar ikke så veldig lang tid. Så det kan jo enten bli 10 minutter eller 15 minutter lang, det kommer jeg til å ta litt på sparket egentlig, det kommer jeg til å se. Fordi at ja, jeg tar når jeg synes det passer, at jeg kan liksom stoppe en episode, og så at vi fortsetter. At vi liksom kan stoppe midt i noe, at vi liksom gjør noe ferdig, og så, ja, du skjønner. Ok, la oss starte, nå hopper jeg over en setning, så jeg vet ikke hva han sa for noe, men welcome to the world of Pokemon. My name is Oak. People affectionately refer to me as the Pokemon Professor. This world is inhabited far and wide by creatures called Pokemon. Jeg må bytte tilbake til, jeg må bytte sånn at teksten går litt kjappere, for det går jæklig tekt. For some people, Pokemon are pets. Others use them for battling. As your, nå håper jeg, sorry, as your, det var et annet han sa. I study Pokemon as a profession. Så flott for deg. But first, tell me a little bit about yourself. Now, tell me, are you a boy or are you a girl? Hvertfall, stemmen min i hvert fall er jo for gutt, og siste gang jeg sjekket så hadde jeg baller, så jeg en gutt. Let's begin with your name. What is it? My name is Tambo. Yeah. Skal vi se. Det mye lettere enn jeg kunne bruke PlayStation 3-kontroll, for det brukte jeg i en periode, men det kan jeg ikke nå. Jeg prøvde å fikse det, men det fikk jeg ikke til, så vi bruker tastatur her, så hvis jeg trykker feil på noe, eller hvis det går litt tregt, så beklager jeg, men ja, jeg beklager det. Ok, vi får bare plass til Tommy. Vi får ikke plass til Tommy, så da sier vi at vi heter Tommy. Ok. Right. So your name is Tomboy? Yeah, it is. This is my grandson. He's been your rival since you both were babies. What is his name now? Det barnebarnet ditt, og du husker ikke navnet på ham? Ok. Jeg kunne kalt den Gary, for det det han heter liksom i serien og greier, men det som jeg likte med de spillene her er at du kunne kalle de hva du ville. Du kunne kalle de drittsekk, og du kunne kalle de rasshøl og pikk og sånne ting, men det kan jo ikke de nye spillere nå. Da, hvis du prøver å skrive dick eller pussy eller et eller annet, bare et eller annet sånt kødd, så kan du ikke det. Da sier jeg at det kan du ikke skrive eller noe sånt. Så jeg har lyst til å kalle noe morsomt nå. Du får ikke plass til drittsekk eller rasshøl eller jeg er ikke UR heller, så skal vi kalle den dritt da? Nei. Jeg får bare kalle den Gary da, vi får være litt snill her. Jeg synes Gary, når han slåss mot Ash i serien, han har aldri vinnet i Pokémon-ligaen. Ash, det synes jeg litt trist nesten egentlig, for han skal i det hele tatt vinne det til slutt, eller skal han bare komme veldig langt og feile til slutt liksom. Men Gary var, han hadde jo så mye bedre Pokémon enn han, men Ash sin Snorlax eide jo, så ja, det var det som redde han. Well, was it Gary? Ja, det var det, det var du som ikke husker det. Jeg er dårlig bestefar, altså. That's right, I remember now. His name is Gary. Oh, wow. Tommy, your very own Pokémon legend is about to unfold. A world of dreams and adventures with Pokemon awaits. Let's go. Oh yeah! Jeg gleder meg sånn til å skaffe drømmeteamet mitt. Jeg kommer ikke til å si hva det er, hvem Pokemon det er, men jeg kommer til å si det når jeg har det. Jeg kommer mest sannsynlig til å kalle episoden det. Når jeg kommer så langt, for det ganske mange Pokemon jeg har lyst til å skaffe. Og jeg vet ikke hvor mye av det jeg kommer til å vise, som jeg har med i spillet nå, at jeg kommer liksom til å vise alle kampene eller noe sånt, når jeg får se hva som jeg gjør til slutt da, for det kan, hvis jeg har lyst til å trene med Pokémon, så gjør jeg det ved siden av, at ikke jeg tar med det med i videoen liksom. Jeg får se, prate med ordene mine da, skal vi se.
Right. All boys leave home someday. It said so on TV. Oh yes, Professor Oak next door was looking for you. Ja, men så flott da. Nå skal jeg skifte og bytte til kjappere tekst. Sånn. Vi tar med de battle-effektene. Jeg pleide å ta de vekk, for da tar det ikke så veldig lang tid. Og jeg har sett de fleste av de, men jeg tar dem med nå, for nå skal jeg jo lage videoer av det, så da blir det litt morsommere å se effektene og sånne ting da. Battle scene, det tar vi på. Shift, ja, vi må jo kunne bytte under kampen. Jeg må i hvert fall kunne frame. Skal vi se. Jeg kunne tatt grønn. Grønn favorittfargen min. Ja, vi får ta grønn. Og da trykker jeg bare på Enter, ikke sant? Eller på B. Jeg tror det på B. Ble det save nå? Ja, det ble det ok. Så bra, da kan vi fortsette. Vent da. Nei, jeg bare ser. Ok, jeg starter med 3000 kroner, ja. Så bra. Da får jeg håpe at hvis jeg saver det her etterpå når jeg ferdig med den opptaksrunden her, at jeg kan... At jeg vet hvordan jeg saver det, at det funker. Okay, wait, don't you... et land. It's unsafe. All Pokemon live in tall grass. You need your own Pokemon for your protection. I know. Here, come with me. Jeg regner med at jeg skal prøve å fullføre det spillet her i hvert fall. Vi får se hvor langt det kommer da, hvis jeg ikke fucker opp og save det liksom. Så ja. Så jeg har planer om å runde det. Jeg tror jeg ikke kommer til å gjøre alt det som er etterpå jeg har tatt ligaen, men jeg kommer til å i hvert fall prøve å ta ligaen da. Gary. Gramps, I'm fed up with waiting. Gary, let me think. Oh, that's right. I told you to come. Just wait. Here, Tommy. There are three Pokemon here. Haha. Okay. The Pokemon are held inside these Pokeballs. When I was young, I was a serious Pokemon trainer. Ja, jeg kommer til å lese alt det her, så hvis dere ikke liker det, så får du bare... ja, dere får... jeg vet da faen det. But now, in my older age, I have only these three left. You can have one. Go on, choose. Hey, Gramps, no fair. What about me? Be patient, Gary. You can have one, two. Det jeg som får lov... Han sa at jeg kunne få lov til å velge først. Nå, jeg... Min favoritt fra starten, og kommer alltid til å være, er Charizard. Det den jeg synes den mest rå av de starterne, så jeg kommer til... Jeg synes også Blastoise er veldig rå, men jeg har lyst på Charizard, så jeg velger Charmander. Jeg kommer til å prøve å gi de kallenavn. Hvis dere har noen kallenavn jeg kan bruke på noen Pokémon senere, eller bare, dere kan legge det i kommentarfeltet, bare noen kallenavn på noen, så kan jeg prøve å gi det, men jeg kommer til å kalle den her, jeg pleier å kalle det Buddy, det jeg spiller for meg selv, så jeg kommer til å kalle den en kompis, siden det norsk vi gjør i dag, eller som vi prater, ja, kompis. Og han kommer til å velge Squirtle, bare for å få et overtak, eller hva det heter for noe, få en fordel mot meg. Nå skal jeg slåss mot han, så forhåpentligvis så taper ikke den her. Wait on me, let's take out our Pokemon! Come on, I'll take you on! Okay. Ja, det... Jeg bare gleder meg til å skaffe det drømmeteamet mitt, og skaffe de Pokemon jeg har lyst til å ha med der, for det så... Åh, jeg gleder meg. Jeg kan gjøre det, du skjønner i hvert fall at det i hvert fall Charizard som kommer til å være inne der, men... Hvem andre det kommer jeg ikke til å si igjen da. Det får dere vent til å se. Ja. Jeg vet hvordan jeg kjemper da. Og bare for å være kul så starter jeg med Growl. For så å pøse på med takkelangrep. Og nå kan han bruke Tackle igjen. Og det tok ikke så alt for mye, det tok 2 HP. Scratch. Jeg tror vi skal... Jeg kan jo egentlig speede på her også da. Jeg har en sånn der speed-dingsebom som jeg kunne gjort. Da vi gjør det vi. Det tar så jækkelig lang tid her. Og yes, jeg vant. Da går vi også opp et level. Very nice. Håper at byen og sånn er grei. Jeg testet det liksom først, så... Nå, hvis dere hører sikkert at testene mine er ganske høye, så... Jeg beklager det, men... Jeg prøvde å få til lyden og sånn grei, så forhåpentligvis er jeg... Litt høyere enn lyden på spillet, forhåpentligvis. I hvert fall det jeg prøvde å få til da, men det var veldig vanskelig å få lyd ned på spillet for en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor det var så vanskelig, men ja. What? Unbelievable! I picked up the wrong Pokemon! Ja, skyld på det. Du hadde til og med en fordel mot meg liksom, og likevel så tappte du det.
det bra gjort. Men nå har det gått 10 minutter allerede, og jeg vet ikke om jeg skal avslutte første episode her. Altså, det blir litt, det ikke så mye vi har fått det, liksom. Det jo bare starten, så... Pratt med Fizzoked. Tommy, raise your Pokemon young... what? Raise your young Pokemon by making it... making it... it has to battle for it... for it to grow. Ja, det jeg fullstendig klar over. Jeg tror jeg skal spille litt grann til. Jeg tror ikke jeg gidder å avslutte første episode her. Jeg tror vi kan komme oss til første byen, da. Som forhåpentligvis oppover her et eller annet sted. Hvis jeg husker riktig. Jeg tror ikke jeg har noen pokeballer enda, så jeg kan jo ikke fange noen pokemon enda. Vi bare hopper over den her, vi. Vi bare løper fra den. Jeg har ikke fått running shoes enda, da. Det hadde vært veldig... Det kjekt å få til tvert. Jeg tror jeg får det mikset alt for lenge, så... No big deal. Ja, for fader, jeg. Spiller på den her, ass. Ikke bruke tida på det. Jeg tror jeg skal opp og snakke med en fra... fra butikken her oppe. Så ikke jeg tar det helt feil. Og så skal vi ned til Professor Oak for å levere det. Og det tror jeg det. Hey, come on! You come from Pallet Town. You know Professor Oak, right? His order came in. Can I get you to take it to him? Oak's parcel. Okay. Jeg tror ikke jeg kommer til å lese alt sammen, for det har sikkert ikke lyst til å sitte og høre på det, så det, hvis det noe, jeg får nesten bare se om jeg gidder å gjøre det. Jeg gjør det så langt, så får jeg bare se hvor lenge jeg gidder å holde. Så da løper vi, eller vi går, ned igjen til Professor Oak. Og gir tilbake, jeg vet ikke hva parcel er for noe på norsk, men er det veska hans eller noe sånt? Nei, vet du faen, jeg vet ikke. Vi skal i hvert fall gi det til den. Halla, professor! Ok, jeg kommer med din parcel. How is my old Pokemon? Er den gammel nå? It seems to be growing more attached to you. You must be a tell... You must be talented as a Pokemon trainer. Ja, det kan du bare være sikker på. What's that? You have something for me? Ja, hva nå enn det for noe? Han sa takk, ja, og så kommer han idioten der. What did you call me for? Ja, nå får vi Pokédexen, ja, stemmer det. Alright, I have a request for you two. On the desk there is my invention. The Pokédex. It automatically records data on Pokemon you've seen or caught. Det hørte jeg litt ut som han der Christopher Walken. Wow! It's a high-tech... what the... encyclopedia! Tommy and Gary, take these with you! Det hørte sikkert ut som Christopher Walken i det hele tatt. Tommy received the Pokédex. Yay! Woo! You can't get detailed data on Pokemon by just seeing them. You must catch them to obtain to complete the data. Okay. So, here are some tools for catching wild Pokemon. Pokeballs, yay! When a wild Pokemon, ja. Det vet jeg. Jeg er sikker noen som kommer til meg en sånn tutorial for å vise meg hva jeg skal gjøre, så vi bare, ja da. This is a great history. Okay. Oi. Og plutselig bare, bare fucka oss opp. Det gikk bra. Jeg bryr meg egentlig om hva du har å si, Gary. Don't bother coming around to my place after this. Ok, da stikker vi til USA etterpå. Det gjør vi. Men er det ikke noe vi får løpeskoa? Please? Hvis jeg går og prater med... Nei, hvem er det jeg får det fra? Ja, vi stikker til Gary da, bare for han sa at ikke vi kunne. Jeg kan prate med mora hans. Grandpa asked you to run an errand? Gee, that's lazy of him. Here, this will help you. Åh, ugla meg nå. Town map! Very nice! Ja, jeg skulle ikke prate med en gang til da. Jeg vet hvordan jeg sjekker det. Det var et lite hus de hadde, altså. Men tenk hvis jeg ikke hadde gått hit, hadde jeg ikke fått town map, liksom da. Han liksom sa bare, ikke våg å gå til huset mitt etter det, liksom. Da måtte jeg jo gjøre det. Tommy, you should take a quick rest. Ok, jeg tror ikke jeg trengte det, men.
Oh, good. You and your Pokémon are looking great. Take et eller annet. Men jeg ville gjerne hatt de løpeskoene, jeg. Ja, ja. Ok, før vi begir oss ut på vår utrolige reise, så skjer det I neste episode. Så, jeg vet ikke hvordan jeg skal avslutte disse videoene her, men jeg får... snakkes I neste episode med Pokémon Fire Red. Ja, ha det bra!